Ofte så opplever jeg at jeg leter etter et slags litt sånn drømmeaktig uttrykk. Ikke det rene fotografiske, for da kunne jeg tatt fotografier. Men akkurat et uttrykk som ligger mellom drøm og virkelighet. En slags sånn som jeg ofte opplever at jeg kan se når jeg lukker øynene. Det er på en måte et slags uttrykk som jeg... Et litt overordnet uttrykk da, hvis jeg skal forsøke å sette ord på det. Det er litt vanskelig å gjøre selv, men en litt drømmeaktig virkelighet håper jeg skal kunne gå gjennom fortellingene. Jeg er Stian Hole. Jeg er illustratør og barnebokforfatter. Jeg lager bildebøker. Jeg er utdannet ved Kunst- og håndverksskolen i Oslo med hovedfag i visuell kommunikasjon. Og jeg har arbeidet i flere år med å lage bokomslag og plakater og frimerker. Men jeg også lager bildebøker, og det er mitt hjertebarn. Så mer og mer arbeider jeg med bildebokprosjektene mine. Det som vi ser i utstillingen, det er bilder fra bildebøkene mine, fra trilogien om Herman, Hermans sommer, Hermans gate, Hermans hemmelighet. Og så er det de to bøkene om Anna, Annas himmel og Morkels alfabet. Og det er en fantastisk fin lagd utstilling med mange bilder i delvis kronologisk rekkefølge i forskjellige størrelser, satt sammen i barnehøyde, i en fin rytme og i omgivelser som er hentet med tablåer fra bildebøkene. Bildene er laget, eller tablåene laget som jeg kaller det for sømmeløse digitale montasjer. Jeg jobber i Photoshop digitalt og setter sammen biter i mange lag, flytter på det. For meg er det et veldig godt egnet verktøy til å arbeide med collage og montasjer. Inspirasjon, det er et sånt ord som jeg er litt, det er litt sånn fremmed ord, fordi det er mange myter om inspirasjon, som om det er noe som faller ned fra himmelen, eller noe som siver ut av sprekken i veggen, men inspirasjon, det kommer når jeg jobber, når jeg starter å jobbe. Så jeg har ikke tid til å vente på inspirasjon, for livet er så kort. Men mens jeg jobber, så kommer det da som mange kaller for inspirasjon, og for meg er det en slags konsentrasjon og en tilstedeværelse og en slags dyp og inderlig glede over å lage bilder, over å lage fortellinger og utforske noen ting. Så inspirasjon er et ord som jeg ikke bruker så mye, men det med tilstedeværelse og være nysgjerrig på noe, og utforske noe, det kjennes nærmere hvordan det er når jeg jobber med fortellingene. Og for meg så er fortellingen og bildebøkene også en måte å åpne sansene. Det er en slags øvelse i å sanse verden, og være nysgjerrig på å lære nye ting. Så det er mange fine ting, både ved å lage fortellinger, og det å lese fortellinger, opplever jeg at det er et slektskap. Som for meg mye handler om å bruke sansene våre, som ofte barn er gode til. Nesten så at vi voksne burde tenke gjennom det, at vi etter hvert som vi blir eldre, så blir vi litt mer vanemennesker, vi har våre rutiner, og kanskje er vi ikke så gode lenger til å se og forundre oss over de tingene som vi egentlig ser hver dag. Musikk